Da vil jeg få ønske velkommen til Protestfestivalens festkveld med fokus på fire staute karer, får vi vel kanskje si. Jeg skal ikke si så mye. Jeg skal bare få introdusere kveldens programleder, som vi er så heldige å ha med oss i kveld, Erik Boll. Hjertelig tusen takk, og riktig god kveld alle sammen. Det er veldig hyggelig å få lov å være her igjen. Jeg var her også på tirsdag, hadde gleden av å lede utdelingen av Erik Byes minnepris til Elisabeth Hoff. I kveld skal vi da, som Svein Inge sa, hedre og snakke om og kanskje diskutere litt og lære litt om og disse tre herrene her, presidenten, predikanten, poeten. Og det er altså da programlederen og predikanten og presten som skal snakke om disse. Og hvis jeg da i stedet for å være konferansier kaller meg programleder, så er vi da fullt innenfor bokstaven P for dette. Det er altså Nelson Mandela, som dere ser, Billy Graham og Hans Børli. Har disse noe felles? Ja, åpenbart, men hva? Det skal vi snakke om etter at vi har hørt disse tre pene snakke om de tre pene. Og så er det, nå skal jeg si noe veldig gøy, fordi at dere så kanskje Einar Lunde løpe litt frem og tilbake her for å få på mikrofonen og sånne ting. Og første gangen jeg var debuterte på Dagsrevyen som programleder, det var i august 1996. Da var jeg han, husker dere han programlederen med hestehale i Dagsrevyen? Det var meg. Og det var en lørdag kveld, det var Lørdagsrevyen, beste sendetid. Den gangen så hadde Dagsrevyen på lørdager, tror jeg, 1,5 millioner seere. Og det var første gangen vi skulle være to programledere som skulle presentere det vi kaller headlines i Dagsrevyen sammen. Vi skulle lese annenhver overskrift, og så ønske velkommen sammen, og så skulle Einar ha nyhetsdelen, og så skulle jeg ha det som het magasindelen i Dagsrevyen. Og dere kan jo tenke dere, altså det var første gangen jeg skulle, jeg hadde hatt noen sendinger liksom på dagtid og litt innimellom, og jeg hadde jo snakket masse i radioen, men det var nå en gang sånn at 1,5 millioner mennesker satt bak et sånt kamera som står der og så på meg. Jeg var lamslått, jeg var stiv av skrek, jeg har aldri vært så nervøs i hele mitt liv. Og jeg satt der, den gangen begynte vi 7:30, og jeg satt vel der i hvert fall i stolen fra før klokka var 7. Og så blir jeg jo da mer og mer og mer nervøs, ikke sant? Og så kommer vi, så blir klokka 4:30, så kommer Einar Lunde løpende inn i studio. Og han, akkurat som nå, hvor er mikrofonen? Hvor få dette til å virke? Hvor er vannglasset mitt? Ikke sant? Og så tenkte jeg, himla ham. Altså, han er nervøs. Hva med meg da, som skal gjøre dette for aller første gang? Og da lærte jeg jo noe veldig viktig, at hvis du ikke er nervøs når du skal gjøre noen ting på TV eller på en scene som nå, ja, så er det ikke noe hjelp i. Men jeg tenkte likevel den gangen, himmel av, denne mannen har sittet her i en menneskealder allerede, og så kommer han, jeg er jo den som skal debutere. Husker du dette, Einar? Nei, det kan jeg tenke meg, for du må bare opptatt av deg selv. Ikke sant? Var det en introduksjon god nok? Einar Lunde, ta ham veldig godt imot. Du skal selvfølgelig snakke om Nelson Mandela. Vær så god, Einar. Takk, Erik. Og velkommen til Dagsrevyen, alle sammen. Fantastisk moro. Det var det første jeg reagerte på da jeg kom inn.
jeg hadde jo ikke på vanen å gjøre sånn som Erik fortalte nå, når jeg kom ned i studio. Men det må jo ha vært en spesiell dag hvor jeg kom så sent. Nok om det, her i dag så var det mørkt. Og jeg vil ha det lyst. Jeg vil kunne se hver eneste av dere, og jeg vil se det inn i øynene alle sammen. Fordi at nå har vi da sittet i 40 år og presentert nyheter i Dagsrevyen, og da har jeg ikke sett noen av dere. Og så kommer jeg hit til Kristiansand, og så skal jeg da fortsatt ikke se dere, bare dere skal sitte i mørke, ikke tale, ikke påvirke. Er det greit at dere har lys på? Er det ålreit? Da blir det det. Yes! Flotte greier. Det er alle tiders. Det er en utrolig festival, en rikholdig festival her. Det er helt vanvittig hva de har klart å finne på av temaer, og viktige temaer og spørsmålstillinger. Og jeg synes den kombinasjonen vi skal ha her i kveld, med tre PR, en president, en predikant og en poet, det er jo veldig, veldig spennende. Og så er de alle sammen, skulle det vært 100 år i år. Jeg skal da være så heldig å få lov til å snakke litt om Nelson Mandela. La meg ta dere akkurat der jeg traff han første gang. Det hadde jeg ikke tenkt på, men det kom jeg på nå. Han hadde akkurat kommet ut fra fengsel etter 27 år. Det var helt magisk. Hele verden var opptatt av denne personen som hadde kommet ut, og som hadde overrasket og sjokkert den hele verden med sitt budskap. Så dro han omtrent rett til Stockholm. Og hvorfor gikk Ranskeven Drammen til Stockholm? Han har sittet 27 år på Robben Island i fengsel. Jo, for i Stockholm var Oliver Tambo. Oliver Tambo var Nelson Mandelas beste venn, studiekamerat og advokatkompanjong. De var de to første som hadde fått advokatbevilling som svarte i Sør-Afrika og hadde startet med et advokatkontor i Johannesburg for å hjelpe folk med menneskerettighetssaker. Så ble det Nelson Mandela kastet i fengsel, men heldigvis så var Oliver Tambo i utlandet, jeg tror han var i London, da raidet mot Nelson Mandela og alle de interne lederne i frigjøringsbevegelsen ANC ble kastet i fengsel. Så han styrte og ledet ANC fra utlandet, fra det som kalles eksil, fra Lusaka i Zambia. Ok, nå hadde Oliver Tambo, som jeg har vært så heldig å treffe utrolig mange ganger underveis på forskjellige afrikanske steder og locations, hovedsteder, der han hadde fått hjerneslag og lå på en spesialklinikk i Stockholm. Dit ville Nelson Mandela så fort han bare kunne etter at han hadde blitt satt fri fra fengsel i 27 år. Der bodde han på Haga Slott. På Haga Slott. Og det var der gjestene statsoverhodet fikk bo. Og dette var egentlig en fornærmelse mot den sittende regjeringen i Sør-Afrika, at han, Nelson Mandela, en fange som mange hadde sett på som en terrorist, fikk lov til å bo på et statsoverhode besøkende hjem i Stockholm, Haga Slott. Men der var han, de ville gjøre stas på han, ære på han. Og der fikk jeg audiens. Og der hadde jeg med et svensk TV-team, og vi gjorde det aller første intervjuet med Nelson Mandela. Og jeg var den første norske journalisten som fikk lov til å treffe han like etter han kom ut fra fengsel. Og i det øyeblikk, det var helt rart, fordi at jeg måtte sitte og vente for formannen i det engelske Labour, Arbeiderpartiet, og hans kone var inne og hadde audiens før meg. Så kommer han het Neil Kinnock den gang, og kona han, som jeg for øvrig hadde truffet bare noen et år eller to i forveien nede på slagmarken i Eritrea, de kom ut og jeg hilste på dem, og så var det stille et øyeblikk, og vi ventet på hva skjer nå, og så kommer Nelson Mandela inn i audiensrommet på en måte, og så ser han meg rett inn i øynene. Han tar frem hånden, og jeg tar frem min, og jeg har aldri fått et sånt varmt håndtrykk, og han ville ikke slippe taket. Han var verre enn Donald Trump. Men det var en varme, det var ikke noen form for dominering her ute og gikk. Her var det bare en overføring av kjærlighet, av omtanke. Jeg fikk følelsen av at jeg var den eneste som eksisterte i hans univers der og da. Det var magisk. Nelson Mandela, mine damer og herrer, vi skal snakke om ham nå.
Først, når vi skal snakke om Nelson Mandela, da er vi nødt til å starte. Erik, du har sittet på bussen nå fra Lysaker og sett på Liverpool-Tottenham. Var det hjemmebane til Liverpool eller Tottenham? Nei, de spilte på Wembley, fordi White Hart Lane er under oppløsning, og det er forsinket. For det er nettopp til Wembley. Jeg skal ta dere nå, dere. Han har sittet og sett på fotball i ettermiddag på bussen, og greier, nedover hit. Og nå skal jeg ta dere til Wembley. Og nå skal du, Erik, få oppleve noe annet enn fotball på Wembley. Det var rockekonsert. Det var en vanvittig rockkonsert hvor alle, altså kremen av verdens artister var samlet til rockkonsert. Og det var stinn brakke. Hele plenen var stappet full, tribunene var stappet full. Det var helt, helt fantastisk. Og der var Paul McCartney, der var Sting, der var Bono fra U2, der var Whitney Houston. Det er jo tilbake for nøyaktig 30 år siden. Og litt til. Det var 18. juli i 1988. Og etter hvert som alle disse artistene, til og med Harry Belafonte, som jeg har intervjuet flere ganger, som jeg traff i pausen, han var der. Og det var en stemning uten like. Og for hver eneste artist som hadde sunget, og jubelen bare gikk i taket på Wembley, som det skulle vært scoring deluxe, så var det noen hender som gikk og sa og ropte bare Free Nelson Mandela, Free Nelson Mandela, Free Nelson Mandela, og vi ropte alle sammen Free Nelson Mandela. Vi feiret hans 70-årsdag, men 70-åringen var fortsatt i fengsel. Det var helt, helt, helt magisk det også. Og det ble overført på TV til milliarder over hele verden. Og det gikk på direkten hjemme i Norge. Og det var en stor, stor, stor opplevelse å være til stede og merke det ropet fra hele verden. Free Nelson Mandela. Hva slags land var det egentlig han bodde i da og tilhørte? Vi har lest der, i dagens skolebøker, det er to-tre setninger. Nå i diverse publikasjoner i Sør-Afrika snakker de om en unfortunate period in the history of South Africa. 350 år, en unfortunate period. Ja, det er det de omtaler det som. Men det var veldig, veldig spennende. Jeg kom dit første gang og fløy over i 1975. Skulle inn og lande i Johannesburg, og du kommer da flyvende over hele, du får oppleve hele apartheid på en måte i en sånn innflyvning. For da kommer du nordfra, og der er det de hvite, flotte boligområdene. Svære, digre haver med tennisbaner og svømmebasseng i nesten hver bidige havet. Så kommer du over til et område hvor det er folk av blandingsrase, for det er forskjellige rasekategorier i Sør-Afrika. Og de bodde mye dårligere, men allikevel ganske fint. Noen har til og med svømmebasseng i hissen og pissen. Og så kommer du over til et område hvor det bare bodde indre eller kinesere. Og så helt til slutt på andre siden av masse motorveier, industriområder, jernbanelinjer. Halvannen time til to timer å gå utenfor bykjernen. Der lå Soweto med 3-4 millioner svarte. Så langt unna at ingen hvit kunne se eller høre eller vite noe om hvor de svarte bodde og hva de drev på med. Og på den tiden da jeg var der nede under apartheid, så var det bare mellom 2-3% av alle hvite mennesker i dette landet. Det var bortimot 5 millioner hvite. Så var det 85% var svarte, men av de bortimot 5 millioner hvite som bodde, så hadde bare mellom 2-3% noen gang satt sine bein i en svart bydel, à la Soweto. Av frykt for at de trodde de skulle bli drept hvis de kom dit. Ingen hadde vært der. Jeg hadde vært der, eller kom dit, og var der stadigvæk uten at jeg følte noe trygt. Men de hadde det sånn. Per i dag, nå, 25 år snart etter frigjøringen, så er den presenten kommet opp til mellom 3 og 4. Fortsatt er det altså
langt under 10% av de hvite som noen gang har satt sine bein i en svart bydel, hvor majoriteten av folket bor. Det sier litt om hva som sitter igjen fortsatt en dag i dag, den frykten som sitter igjen, det skisma som er mellom rasegruppene, og at arven etter apartheid, den er fortsatt et tema. Den ligger der hele tiden. Men når du da kom inn og så tenkte jeg må, det har vært så mye opprør i det siste. Jeg må jo se det. Så ned på gatene når vi kom, flyet gikk langt ned. Alt gikk fredelig for seg. Men det rare var at når alle sammen etter hvert skulle hjem fra arbeid om dagen, så gikk jo, dro jo alle de hvite nordover til de hvite forstedene. Alle de av blandingsrasen gikk utover her. De som var indre dro der. De som var kinesere dro der. Og alle de svarte gikk på beina eller reiste med tog. Over alle jernbanelinjer og langt av gården til Soweto. Og sånn var det i alle sørafrikanske byer. Alle sørafrikanske byer. I noen byer så var det bare en elv som var mellom. Andre gang plasser var det bare et gjære. Men det gjæret var som det var hundrevis av år mellom de som bodde på den ene siden og de som bodde på den andre siden. Og jeg snakket med en gammel mann som bodde da på den gale siden over en bro. Og i forbindelse med frigjøringen og at Mandela var satt fri, så sa han, mitt håp er at nå vil de hvite komme over broen og besøke oss. Vi lager maten for dem. Vi rer sengen deres. Vi steller haven deres, kjører bilen deres. Vi vet alt om dem, om de hvite. Men de vet ingenting om oss. Men broen er åpen, og nå håper vi at de vil krysse den broen og møte oss og lære oss å kjenne. Bare noen få tiår siden, ikke hundrevis av år siden, men bare noen få tiår siden. Den dag i dag, lenge etter at apartheid er opphørt, er dette en realitet. Men dette landet det så jo ganske fredelig ut, og så har de et parlament i Sør-Afrika. Og det parlamentet, det ligger i Cape Town, ikke i Pretoria, som vi alltid har tenkt på er hovedstaden. Nei, de har en politisk hovedstad som heter Cape Town. Der ligger parlamentet, og på den tiden så var det bare hvite parlamentsmedlemmer, og det var bare hvite som fikk lov til å stemme på de hvite parlamentsmedlemmene. Og der hadde de også en grunnlov. Og jeg tenkte at når jeg ser på den grunnloven der, så vil jeg få virkelig vite hva apartheid er. Der vil det stå med stor skrift hva apartheid er, for vi har jo lært etter hvert, og det har vært FN-sanksjoner og masse straffetiltak mot Sør-Afrika, og det har vært demonstrasjoner over hele verden mot disse forferdelige hvite mindretallsregjeringen. Her vil det stå. Men nei, hallo! Der var det, der sto det listet opp alle menneskerettighetene. I tur og orden. Der var det pressefrihet, talefrihet, demonstrasjonsfrihet, møtefrihet, det var frihet fra fattigdom. Alle disse flotte frihetene som vi har i vår egen grunnlov, det var der. Og da begynte jeg å lure, herlandusen, har vi misforstått alle mann? Hele verden har misforstått, FN alle sammen. Men nei, det var noe med bitte liten skrift helt nederst. Og der sto det, menneskerettigheter er forbeholdt de som er fullstendige mennesker. Complete human beings. Hva? Complete human beings. Er ikke alle i Sør-Afrika, alle de mennesker som bor der uansett, er ikke de complete human beings? Sa den hvite mann. Stopp en halv. Du tar helt feil, sa han. Og det gjorde de uten å rødme, uten å smile. Det var helt alvor. De mente det av sitt innerste ærlige jeg. Vi har en pakt, vi hvite har en pakt med Gud Fader, om at vi er skapt, vi hvite som kaller oss for europeere, vi er skapt i Guds bilde. Mens de svarte og de av indisk bakgrunn og kinesisk bakgrunn og sånt som også bor her, de er mislykkede forsøk på å skape mennesker. Og når de er mislykkede, og bare halvmennesker i beste fall, og enda lavere enn det i verste fall, ja, da er det helt logisk at de ikke har krav på menneskerettigheter, for menneskerettigheter er for mennesker. Og det er oss hvite, som er skapt i Guds bilde. De andre er ikke det. Så de har ikke krav på menneskerettigheter. De ble fratatt menneskeverd. Nelson Mandela skriver om dette i sin selvbiografi. Men så hadde de i denne pakten, så hadde de også en avtale med Gud Fader, for de hadde skapt en Gud i sitt bilde. Kanskje vi i løpet av kvelden kommer til å snakke mer om å skape en Gud i sitt bilde. Men i hvert fall
hadde de skapt en Gud i sitt bilde som, som sa at dere, altså kun dere hvite, er skapt i Guds bilde. Og så når dere er fullstendige mennesker, og dere skal eie dette landet og drifte dette landet, og da skal dere være herrefolket, dere hvite, og dere, de andre rasene, de skal være deres tjenere, altså deres slaver. Men da er det viktig at dere som er fullstendige mennesker, og som kan tenke, resonere og ta avgjørelse selv, dere må gjøre det på vegne av de svarte. De kan jo ikke tenke selv. De kan ikke resonere. De kan ikke komme frem til en beslutning. De aner ikke hva de skal gjøre. Og se konsekvensen av sine beslutninger. Men det kan dere, for dere er hvite, for dere er fullstendige human beings, mennesker. Så dere har ansvar for det også. Så vi så jo i hundrevis av år, så ventet jo de svarte på at de hvite skulle bestemme for seg. Og arbeidsgiver, eller var det et hjem, så var det da mor, en hvite mor og far som skulle bestemme over de. De tok beslutninger. De overlot til de hvite, og det ble de lært opp til. Fra barnsben av ble de lært opp til at vi svarte, vi skal være de hvite slaver. Vi skal være deres tjenere. Og de hvite ble lært opp fra første klasse av, i alle skolebøkene, om at de skulle være herrefolket som styrte og hersket over alle de andre. Dette var en ordning som ingen, som de ikke hadde dårlig samvittighet for. Dette var deres tro, og de tok den på ramme alvor. Og så delte de opp hele befolkningen etter rasegrupper. Rett og slett. Og alle som var svarte, de ble fratatt sitt afrikanske statsborgerskap. Så hadde de i dette parlamentet som jeg snakket om allerede 1912 besluttet at ingen svart, selv om jeg bodde der 100.000 på 100.000 år før de hvite kom dit, så fikk ingen svart i Sør-Afrika lov til å eie jord og land i eget land. Bare vi hvite som er fullstendige mennesker, skapt i Guds bilde, vi får lov til å eie. Så satte de av 87% av den beste jordbrukslandet, og alle mineralene og gull og diamanter og alt som er av mineraler der, og det er mye. Vi har jo mer mineraler enn vi har olje. Og det var til de hvite. Og så jaget de svarte ut i de gjenværende 13% som de delte opp i 10 reservater, ettersom det var 10 hovedstammer. Og der skulle de tilhøre, der hadde de sin tilhørighet, og de fikk bare lov til å komme inn, for da sa vi har jo sånn omsorg for dere, sa de hvite. Dere skal få lov til å komme inn til oss i det hvite Sør-Afrika, men bare på betingelse at dere har jobb hos oss. At dere jobber for oss på de hvite farmene, på de hvite fabrikkene, i de hvite kontorene, i de hvite gruvene og i de hvite hjemmene. Og da får dere også av arbeidsgiver et pass, et ID-kort som vi kaller det, men det pass kaller dere det der nede. Der står det hvem som er arbeidsgiver, så står det hvor lang kontrakten er, hvor kontrakten er, hvilken kommune det er, og hvilken stamme og reservat de tilhører. Alt dette stod det. Og så fikk de ikke lov til å forlate kommunen sin, uten at de måtte søke om visum. Slik at hvis de hadde da en bror, eller kanskje til og med en mor, som ble syke i nabokommunen. Hva heter nabokommunen her? Her er Søgne? Neste, eller Sogndal? Sokndal? Ja, ok. Så fikk de ikke lov til å reise dit og besøke dem som er i ferd med å dø, i nærmeste familie, uten at de først søkte om visum. Da måtte de ned på noe som heter Bantu Administration Office og fylle ut masse skjemaer. Det har jeg gjort, for jeg måtte søke om visum for å komme inn i Soweto. Det var vi hvite pålagt. Det var det eneste vi måtte søke om visum for, var når vi skulle inn i svarte bydeler, så måtte vi søke om visum for å komme inn i svarte bydeler, for der hadde vi egentlig ikke noe å gjøre. Mens de svarte måtte søke da for å få lov til å forlate kommunen sin. Og så fikk de beskjed når de har fulgt ut da, at ja, kom tilbake om 3 uker, ja, men mamma er på dødsveie. Ja, det er ikke mitt problem, kom tilbake om 3 uker. Ja, ok, da prøver vi å få det på 10 dager. Ja, men mamma kommer. Altså, hva gjorde du da? Når du vet at mamma i nabokommunen er i ferd med å dø, du forsøker å lure deg om natten over heia, og komme deg bort for å være til stede ved dødsleie, for det er obligatorisk i afrikansk kultur, å være ved dødsleie. Og hva skjedde da? Der var politiet arresterte. 350.000 hvert år. Hvert år! Så var det 350.000 som forsøkte å snike seg ut av kommunen uten dette visumet. Og han var i fengsel.
Og så måtte du gå rundt med det passet og vise det. Og politiet elsket å trakassere og skikanere de svarte og syke dem ut. Og si, få se passet. Bare opp til 50 ganger om dagen så måtte du vise passet sitt. Og var det så uheldig at du hadde glemt din andre skjorta som du hadde byttet eller et eller annet nå, så var det rett inn. Altså var det rundt 20.000 som han har i fengsel hvert år på bare på grunn av det. Og da, til syvende og sist, i 1961, så ble de så lei av det at, Nelson Mandela igjen i 1960, og de andre lederne bestemte seg for nå brenner vi passene våre, uansett hva som skjer. Og Nelson Mandela var en av de aller første å brenne sitt pass. Og det begynte en ny kamp, på en måte, på en annen måte, mot det hvite mindretallet. Men dette var en del av Nelson Mandelas hverdag. Det var dette han og alle de andre svarte var vokst opp med i hundrevis av år. Slik at det var veldig, veldig mye som sto på spill da den dagen kom etter 27 år, og Nelson Mandela hadde vært i fengsel der og ble satt fri, så var det store forventninger. Det var rett og slett en borgerkrigslignende tilstand for ungdommen. De ville ta hevn rent fysisk og sto med våpen i 10.000-tall rundt omkring. Og så venter de på et budskap. Et budskap fra han som har sittet inne, som har blitt større og større helt med årene. Han kom inn som en både guerillaleder og som en nyutlandt advokat, og ingen ante egentlig. Ingen ante hva Nelson Mandela sto for etter 27 år. Da den nye hvite presidenten i Sør-Afrika hadde begynt å sette fri den ene ANC-lederen etter den andre, fordi de ikke lenger hadde penger i statskassa til å betale alle disse millioner som drev å undertrykke de svarte, for de var bankerott. Apartheid-regimen var i 1989 bankerott, og da begynte de å tillate ANC og de andre frigjøringsbevegelsene, og så begynte de å sette fri en del ledere og greier, og da til syvende og sist så var det bare Nelson Mandela igjen. Og da den dagen han ble satt fri, så var folk bare helt på tuppa. Nå skulle de ta hevn. Nå skulle de ta hevn. De hadde 350 års frarøving av menneskeverd og menneskerettighet og alt å hevne. Så kom Nelson Mandela ut, og det var en jubel uten like. Jeg snakket med de to lederne for tusenvis som var samlet i Soveto, som sto der med krigsutstyr. Og de var så skuffa, de var så sjokka da han begynte å tale. For han snakket ikke om at nå er det hevnens tid, som andre frigjøringsledere og guerillaledere hadde gjort både i Midtøsten og rundt omkring i Afrika. De skulle ta hevn mot overmakten og mot undertrykkerne. Det var hevn som gikk igjen. Akkurat det som ungdommen ville ha. Men så kommer denne karen ut etter så mange år, og så snakker han om noe helt annet. Og de er helt sjokka. De hadde en mistanke om at de hadde gått rykter om at han hadde i all hemmelighet møtt til og med den hvite presidenten og noen av de hvite ministrene. Han hadde kanskje solgt sjela si. Og her hjemme skrev Klassekampen. Til og med Klassekampen engasjerte seg i dette og skrev på lederplass: la Nelson Mandela bli værende i fengsel. Der kan han fortsatt være et symbol. Kommer han ut, kan han bli en flopp, en fiasko, sa Klassekampen. Og det var ganske helt riktig, det. Da han kom ut, så ble han på en måte en flopp. Ingen i Sør-Afrika hadde sansen for, bortsett fra noen veldig, veldig håndfull, så var det ingen som hadde sansen for hans budskap. For hans budskap gikk ut på hevn, men gikk ut på forsoning og tilgivelse. Og i det internasjonale samfunn, de var helt sjokka. Alle hadde ventet at her kom det et budskap om hevn. Slik at diplomatene i Sør-Afrika, de bare rev seg i håret. Hva er det som foregår her? Det er ikke mulig. De var fullstendig sjokka. Og når han da hadde det slik at det var nesten ingen i Sør-Afrika som sto på den linjen, som hadde forberedt seg på noe slikt. Riktig nok hadde Tutu i mange år allerede talt akkurat de ordene, og forsøkt å bygge bro over til de hvite. Han sa, Tutu sa, jeg elsker den hvite mannen, sa han. Han som fratok Tutu alt av menneskeverd, og mulighet til å reise og bo hvor han ville, og alt som er. Jeg
elsker den hvite manns hånd, men jeg hater den hvite manns regime og ideologi, og det vil jeg bekjempe til døgn dag. Og det var akkurat slik Nelson Mandela også tenkte. Men det var ikke mange andre som tenkte slik. Derfor så hadde Nelson Mandela, da han kom ut og hadde levert denne første sjokktalen, hvor ungdommene var totalt sjokka, men gikk med på å gi han en sjanse, så de ga han en sjanse, men de nå kom jeg på noe annet. Sånn er det når du blir 76 år snart. Plutselig så er det noe som heter, har dere vært borte TGA? Transitorisk global amnesi? For det ble jeg rammet av for et annet år siden. Det var bare på nippet. Men nå kom det. Det går ut over korttidsutkommelsen. Det får unnskyld meg litt. Men det som var poenget her nå, var at når han da kom ut og ikke ropte på hevn, så ville hele landet ha det. Han hadde en formidabel oppgave foran seg. Han og Tutu, et tospann verden ikke har sett maken til, skulle forsøke å overtale og overbevise millioner på millioner på millioner av svarte og hvite om at forsoningens vei er mulighetens, det er landets fremtidsvei. Det er på den veien vi må gå for å få fred og demokrati i landet. Men før de kom så langt, så førte det til noe, kamper så voldelige, massakre så blodige, så grusomme, at landet var på kanten av borgerkrig om og om og om og om igjen. Og både Mandela og Tutu var inne og brukte makt, rett og slett brukte rå makt for å skille kampene, med fare for eget liv underveis. Dette var ramme alvor, vi hørte lite om det på den tiden i norske medier, men jo mer du leser om det og ser om du får høre om det som foregikk da, det var en vanvittig kamp som foregikk. Og så hadde de hatt sitt første valg, frie valg, midt oppi det hele, og Mandela vant jo overlegent, og da ville han ha et oppgjør med fortiden. Og det oppgjøret måtte være annerledes enn etter verdenskrigen i Europa. Annerledes enn, de kunne ikke ha et sånn bare glem det fortiden, nå skal vi tenke fremover og bli enige om å gå videre fremover. Men han ville ha et oppgjør for å kunne gå trygt fremover. Og da bestemte de seg for noe som intet annet land hadde gjort i fullt mann som dette, en sannhets- og forsoningskommisjon. Det var så risikabelt, Tutu fortalte meg det, at vi var jo helt dønn gærne, sånn. Som turte å legge inn på en slik linje, hvor vi gikk inn på en sannhets- og forsoningskommisjon, hvor det var mulig for disse forferdelige forbryterne, som hadde drept, som hadde riktig nok ofte på ordre fra overordnede, men myrdet og trakassert og kidnappet og torturert, de skulle kunne gå fri dersom de la alle kortene på bordet. Og vi ville rippe opp i så mange sår fra apartheid-tiden. Sår som har begynt å gro, men det var verk i alle sårene. Og når du da ripper opp og åpner sår som det er verket, så kan du av og til med en riktig behandling, så kan de bli helbredet, men de kan bare bli verre også. Det var en kjemperisiko å ta, å gå inn på en slik sannhets- og forsoningskommisjon. Og Mandela satte Tutu til å lede dette vanvittige arbeidet. Det var en urias posteluks. Men han satt i gang. Og de hadde 3 år hvor de gikk igjennom 22.500 saker, mange av dem med et omfang som overgår Anders Behring Breivik i antall drepte. En sak var jo med 24.000 drepte. 24.000 drepte, og det var tett opp til kommisjonens arbeid. Det var helt vanvittig. Folket var ikke forberedt på dette. Og Mandela, etter at han ble president, og Tutu og andre, de brukte så mye tid på å bygge broer mellom det hvite og det svarte hele tiden, at det gikk ut over andre ting. For Mandelas vedkommende så gikk det ut over for eksempel å takle HIV-AIDS-epidemien, som rammet Sør-Afrika hardt på den tiden. Vi hadde så mye som var så viktig, som vi var nødt til å holde fatt i. Vi var nødt til å la den gå sin gang. Da han ble pensjonist, så gikk han inn for fullt på det. Det var til de grader utfordringen som møtte
disse lederne, Nelson Mandela og Desmond Tutu, som jeg sa, et tospann som verden ikke har sett maken til, som har villig til å offre sine liv for at andre skulle bli anerkjent som fullverdige mennesker. Og det gjorde de da de hadde sitt første frie valg. Så var Tutu 63 år som forsøksvelger. 63 år gammel. Da ble han anerkjent som menneske. Nelson Mandela var 75 år da han for første gang fikk lov til å avlegge en stemme og ble anerkjent som en complete human being. Det er bare for et par ti år siden. Ja. La oss aldri glemme det, og la oss sørge for at det aldri, aldri skjer igjen. Nelson Mandela og Desmond Tutu, de har gitt oss et budskap. Og i den prosessen som gikk gjennom denne sannhets- og forsoningskommisjonen, så var lærdommen at når hele sannheten kom på bordet, uansett hvor alldeles grusom den var, som de kom frem i løpet av disse tre årene, hvor hele nasjonen satt ved TV-apparatene og gråt og gråt og gråt og gråt, for det var så grusom. Men det vi lærte var at når hele sannheten var på bordet, ja, da kunne forsoningen komme. Og når forsoningen er der, så er det også mulighet for tilgivelse. For uten tilgivelse er det ingen fremtid, hverken for oss i Sør-Afrika, sier Nelson Mandela Desmond Tutu. Ingen fremtid, hverken for oss, eller for de ulykkelige menneskene i Midtøsten, eller de andre konfliktområder, eller blant oss her på Ernst Hotel denne lørdagskvelden i september 2018. Det gjelder oss alle, 24 timer i døgnet. Hilsen Nelson Mandela. Takk skal du ha. Tusen takk, Einar. Det engasjement står som overskrift for denne kvelden. Og ja, jeg hører du sier at du er i ferd med å bli 76 år. Men altså det der engasjementet som jeg kjenner så godt, og som vi har hatt glede av i alle de årene vi var kolleger, det er i hvert fall ikke blitt noe mindre. Tusen takk skal du ha, Einar. Det blir store, veldig store sprang, i alle fall geografisk, denne kvelden her. Nå skal vi bevege oss til... Eller du tror at det er du som skal snakke nå? Ja, det er helt enkelt. Ja, men da gjør vi det da, Per Arne. Nå skal vi, likevel så blir det et stort sprang, for vi skal jo bevege oss over et helt hav og til USA. Da jeg var barn, så var det noe som het Graham-brød. Og da han kom, var det noen og 60 han kom til Norge første gangen. Ja, da var ikke jeg født, men i hvert fall da han kom til Norge, så trodde jeg nå kommer han med å finne opp det brødet. Men i hvert fall, Sten Sørensen er den eneste nordmannen som var i Billy Grahams begravelse, så vidt jeg vet. Var invitert til å være med der. Billy Graham er jo den av disse 100-åringene som er tema i kveld, som er den som nesten ble 100 år. Han døde i mars i år, altså 99 og et halvt år gammel. Sten Sørensen er predikant som Billy Graham. Han har skrevet og oversatt flere av Billy Grahams bøker, og så har han vært rektor for Bibelskolen i Saronsdal, og så står han her og er klar til å snakke om Billy Graham. Vær så god, Sten. Tusen takk for anledningen til å være med her i dag. Det har jeg gledet meg til. Hva har disse tre til felles? De hadde noe viktig på sitt hjerte som de ønskte å formidle. Det hadde de i alle fall felles. De var formidlere, de ønskte å gjøre noe i sin samtid. Og siden Einar Lunde startet med Wembley, fotballkampen, så tar jeg også tråden der, for jeg er jo predikant, så jeg kan ta flere tråder og ikke holde meg så bokstavlig til manuset.
Så jeg vil holde meg til den tråden, for i 1954 i 1954 så hadde Billy Graham sin store kampanje i London. Hør, han hadde 88 kvelder med møter. Og den siste finalen var på Wembley stadion. Det var 100.000 innenfor. Det var 120.000 på utsida som ikke fikk plass. Det var i 1954. Og Winston Churchill var så imponert at han inviterte, efter finalemøtet, så inviterte han Billy Graham til Downing Street 10, hvor han fikk ha en hyggelig samtale med den unge Billy Graham. Og han sier der: «Jeg er imponert over den enorme responsen du har hatt her i London disse ukene.» Og så sier Churchill: «Vi vant krigen, men hva med freden?» Og så hadde de en fortrolig samtale som ikke vi vet mye om. Men bare det at den samtalen fant sted, forteller jo litt om kaliberet som Billy Graham har vært. Under den kampanjen så var det mange parlamentsmedlemmer til stede. Erkebiskopen var der, og det var altså store, store møter. Billy Graham, han gikk, for å si sånn, han ble kjent efter en stor TV-aksjon i Los Angeles. Jeg tror det var i 1949. Og da var det en av de største innenfor mediet på den tiden som sa: «Han skal vi pushe fram.» Og dermed så fikk Billy Graham media på sin side. Og de, vi kan si at de nesten hauset han opp på det han gjorde, for det var nytt, det var friskt. Han talte til store skarer, og de kom, og de ble så begeistret og bergtatt av hans budskap og den han var. Fordi han kom med en ny stil. Da var det folketaleren som talte og som nådde de store folkeskarene. Og så gjorde han noe annet også, for som var nytt på den tiden. Han knyttet til seg de mest moderne sang- og musikkgruppene. Det kunne være på den tiden Pat Boone, ikke sant? Johnny Cash. Det var Andrew Crouch, for de som er bevandret i gospelmiljøer. Han skjønte det, at en predikant kan samle så mange, men hvis jeg allierer meg med de beste innenfor sang og musikken, så drar vi enda flere folk. Og det gjorde at han fikk en internasjonal tjeneste. Han organiserte det fra 1950, og da gikk han på en måte ut av USA og ble felleseie for de evangelikale kristne helt inn til sin tid. Og så er det jo ting som er blitt forandret fra hans stormaktstid, for å si det slik, og til våre dager. Men der har vi på en måte, han kom med noe nytt, og som var revolusjonerende. Det ble en ny tidsalder på en måte i amerikansk kristent liv i forbindelse med Billy Graham. Og nå, senere i kveld, så skal det jo komme inn på Martin Luther King Jr. Og jeg tror jeg kan si det, at Martin Luther King Jr. Og Billy Graham er kanskje de to personene i Amerika innenfor en kristen setting som har hatt størst innflytelse. Så det er interessant at begge disse to personene blir i fokus sammen med andre her i kveld, for begge to hadde en unik situasjon i USA. Det begynte først med Billy Graham. Han var først kjent, og så tok han efterhvert Martin Luther King inn i sin sammenheng. Og så er jo jeg litt stolt av. Begge to var baptister. Jeg har også et slikt ståsted opprinnelig. Så det var bakgrunnen, og så sto de sammen. Og så hadde de ulike uttrykk. Billy Graham var predikanten. Han andre var, hva skal jeg si, som sto på de svakes rett, og i forbindelse med rasesammenheng, som også har en link til det vi fikk høre så gripende om fra Sør-Afrika. Og Martin Luther King, han fikk beskjed om: «Du må ta din arena
og kjempe slagene der, skal jeg bruke mitt ståsted. Og til å begynne med så kan jeg nok si, for jeg skal jo være litt sånt, også litt sånn kritisk, blir jeg man var forsiktig til å begynne med. Men tenk på hvilken tid han levde i. Hva kunne han gjøre? Så vi må jo tolke han inn i sin sammenheng, så han var, Martin Luther King var mer radikal, men efter hvert så kom også predikanten. Og han hadde store møter i Sør-Afrika i 1973, tror jeg det var. Og da sier han til dem, dere må gjøre noe med raseskillet. Og en senere stor kampanje, bare tenk hvor ille det var, da måtte han si, jeg kommer til Sør-Afrika på en betingelse, det at de sorte og de hvite skal få lov å sitte sammen på samme stadion. Det var jo så ille at de ble, ikke sant, de ble adskilt, men da satt han som en betingelse. De må kunne sitte sammen, for man er da frelst alle sammen, og vi har like høyt menneskeverd. Så på en måte så var Billy Graham, han var radikal i sin setting, men så gikk han små steg i forhold til Martin Luther King. Men han gikk noen flotte steg. Han ble gift i 1943 med sin kjære Ruth, og hun døde i 2007. Og da hadde de hatt et langt ekteskap. Og det var rørende å se når Billy Graham, etter så mange år, sto ved grava til Ruth. Han sto der lenge efter seremonien over. For det var sterke og dype bånd mellom dem. Og for å tilnærme meg et område som Billy Graham er kjent for, det var alle disse presidentene i USA som han hadde et nært forhold til. Bush senior, han sa ved en anledning, det er lett å se at Billy Graham er forelsket i sin Ruth. Det lyste ut av hans øyne, av hans måte som han omtalte henne på, så de hadde et veldig nært og et godt forhold. Apropos ekteskapet, du vet at alle har jo minuser. Og det var en journalist som intervjuet Ruth Graham og spurte, ja, men det må vel være noe galt med Billy Graham også? Ja, sa hun. Det er klart det er en ting som han kan irritere meg, sa han, det er når han har badet. Så får han beskjed om hvor han skal legge håndkle, men han gjør det aldri. Så noen ganger så blir jeg så irritert. Ja, du har... Og så sier da i det intervjuet journalisten, du har ikke tenkt noen ganger på skilsmisse da, sa han. Nei, det har jeg ikke tenkt på, men jeg har tenkt på mord, sa hun. Det var noe av den frustrasjonen som hun kunne kjenne, fordi at et eller annet, det var mennesker, men de sto hverandre veldig nært. Billy Graham fikk kongressens gullmedalje, og det er få som har blitt så hedret som han i sitt hjemland. Mange år så blir han kåret til kanskje USAs mest respekterte person. Han gikk forbi presidentene, fordi gjennom så mange år så var det ingenting av skandaler å utsette på ham. Han hadde, som vi sier, han hadde sin sti ren. Og han hadde systemer som gjorde at han hadde sin sti ren. Kona var med han på turer, og hvis ikke hun var med han, så hadde de et tett team. Og de hjalp hverandre. Og når de hadde penger, så hadde de klare premisser. Så på en måte, de la opp systemer som gjorde at ingen i svake øyeblikk skulle falle for en fristelse. Og det har gjort at folk har jo selvfølgelig vært uenige med Billy Graham, men de har aldri kunnet tatt han i skandaler. Og det har gjort at han i en sånn en mannsalder, en president var kanskje 4 eller 8 år som han vekket, Billy Graham var der alltid. Og når man i så mange år hadde en sånn anerkjennelse, så vil jeg helt til slutten, når jeg er kommet i denne, men jeg skal fortelle litt om begravelsen, fortelle. Det har vel aldri vært en slik begravelse i USA før. Og det skal gå lenge til neste, tror jeg. For han hadde en så helt gudgitt posisjon i landet. Han skrev 25 bøker. Og mange av dem var bestsellere. I 1954 så utgav han den boka. Og da kom den på luthersk forlag her i Norge. Den heter Fred med Gud. Og det var en klassiker som mange kjøpte. Og i 1975, da var det en del New Age-saker, hvor man var opptatt også av okkulte ting.
Da skrev han en bok som heter Guds hemmelige agenter. Da skrev han om englene, et motsvar til det okkulte. Det var i 1975, og vet du hva? På 90 dager så solgte han over 1 million eksemplarer. Det forteller om interessen og hvilket nedslagsfelt den predikanten hadde. Han pensjonerte seg når han var 87 år gammel. Han levde jo til han var 99,5, som det ble sagt. Men han pensjonerte seg når han var 87 år, da la han ned på en måte vandringsstaven. For da overtok sykdommer mer og mer, og han var ikke i stand til det. Han ville ikke bli husket som på en måte en som måtte hjelpes til alt. Så han avsluttet på en måte sin formelle tjeneste da. Han fikk ca. 10,000 brev hver uke. Inntil kontoret, men de var adressert til han. Det forteller litt om den bredden som han hadde. Jeg sa det at han brukte mediene, og mediene oppsøkte han. Larry King, hadde ikke han et program som heter 60 Minutes? Nei, det var ikke han, men han hadde i hvert fall... Han hadde et på CNN, hadde han intervjuer, store intervjuer. Store intervjuer, sier Jenner Lunde, han kan det på CNN. Og han, Billy Graham, var inne flere ganger, og i lignende sammenhenger. Så han brukte mediene, og mediene måtte jo oppsøke han, for han var en spennende og interessant person. Han har også vært i Norge. Jeg vet ikke om... Det er godt mulig at det var 1955 første gangen. Jeg tror det var det. Da, og dette er mye, da ble det påstått at det ble samlet 40 000 mennesker på Ullevål stadion. Det er mye det. Og så var han også i 1978. Han samlet ikke så mange da, men det skjønner vi. Tidene ble endret, men da sa de at det var kanskje ca. 20 000 som kom til Ullevål når han var der i 1978. Og han har hatt kampanjer, hvor jeg vet at det er blitt sendt videre til lokale forhold. Det var vel en hangar ved flyplassen her. Det ble overført. Og jeg har en god venn i Lyngdal. Jeg bor i Lyngdal nå. Han har akkurat blitt pensjonert som lærer. Og han sa det at på det møtet på den hangaren ved Kjevik, da tok jeg imot min frelser og ble en kristen. Og det er mange som jeg har møtt som har sagt det, på grunn av den enkle forkynnelsen som Billy Graham hadde, så var det mange, for de var jo alltid, ble jo alltid utfordret til å komme til tro. Og da var det mange som responderte, og jeg har møtt mange slike. Når det gjelder dette med presidenter, så har han jo hatt et forhold som er mer eller mindre selvfølgelig, men fra Eisenhower til og med Bush junior. Når det gjaldt Obama, da ble han så redusert, så Obama har vært hjemme hos han. Men vi kan ikke si at det var noe nært, for han besøkte han ikke i Hvite hus på grunn av at da var det helsa. Og Billy Graham hadde alltid den holdningen. Er du USAs president, da er du USAs president. Og da hadde han alltid en så respekt for dette embedet, at han ba for alle presidentene, og han talte vel om dem, fordi de var USAs presidenter. Men rent politisk må jeg nok si at han sto på høyre sida. Han var republikaner og hadde nok et mer naturlig forhold til den sida. Men han hadde respekt for embetet å være president, og derfor hadde alle presidenter i USA for den tida, de hadde respekt for denne predikanten. Og han var ofte på lunsj og på møter i Det Hvite Hus. Han hadde nok et spesielt forhold til Lyndon B. Johnson, Nixon, og det med Nixon kan det være for å komme tilbake til her, for han sier jo det at når det gjaldt Nixon så følte jeg ble lurt, sa han. Og det forteller jo litt da at det ble ikke slik, men han hadde et nært forhold til Johnson, Nixon, Reagan ikke minst, og Bush senior. Og tre av disse er jo på den høyre siden da. Johnson var jo en som overtok efter John F. Kennedy. Og jeg har et kjempeflott bok med masse bilder fra Billy Grahams liv. Og der et av de bildene er han også sammen med John F. Kennedy. Så han var og hadde et forhold til alle disse. Han var blitt gammel på dette tidspunktet. Og da
Og den journalisten stilte spørsmålet, er det ting du ville gjort annerledes? Og da sier Miriam, jeg ville vært mer sammen med familien min. Jeg ville reist mindre. Og så ville jeg bedt mer. Og så ville jeg ikke vært så politisk. Da var han blitt gammel, og jeg synes det er en god refleksjon. For han opplevde nok efter hvert at han kunne være så nær disse presidentene at da kunne det være en utfordring å på en måte være så nøytral som en predikant bør være. Men samtidig så sier han, de trengte også en sjelesorger, og jeg var det. Så han kom nær dem, og han var en viktig person, men han tar på sine gamle dager litt selvkritikk på det at han skulle nok ikke vært så politisk som det han var. Og så kan nok det diskuteres. Jeg vil avslutte. Det er sant at jeg ble invitert til begravelsen til Billy Graham. Og den var 2. mars var begravelsen dette året. Og han ble begravet i Charlotte, der han ble født. Og det var jo, jeg har ikke vært der før, kom til flyplassen og kjøre, ble mottatt og kjøre til stedet, og der ser vi snart et skilt over veien. Billy Grahams bibliotek til venstre. Det var ikke tvil om hvilket sted vi var kommet til. Og der hadde han sagt, det var der han startet. Der ville han også legge ned sin vandringsstav. Og da ble det sagt at han lå jo der. Han ble jo kjørt gjennom Amerika, eller en rute der ifra Washington, og kjørte der en rute. Og så var han noen dager liggende der da, før selve begravelsen. Og da fortalte de, flere av presidentene har vært der hvor kista lå, og tatt et farvel med Billy Graham. Og så kommer vi til selve begravelsen. Det var 2300 kanskje personer til stede. Og en bygdegutt fra Norge som kommer der, jeg fikk sjokk. For du skulle sett alle bilene med disse tallerkenene på taket. Det var 500 pressefolk som skulle dekke den begravelsen. Det var noen som sa at det var som å være på et OL. Hvor det var tallerk, det strømte mediefolk overalt. Og da tenkte jeg på, hvilken begravelse er jeg på? Og så tenkte jeg på, det er jo en predikant. Det er jo en som ikke har hatt et statusyrke på den måten. Men det er en som har satt så dype spor, at det er så mange som vil ta farvel med han. Og der er det jo, jeg må jo si at det er jo predikanter jeg kjenner best. Jeg møtte predikanten fra Hillsong i Australia. Brian Houston, hvis det er et navn som sier noe. Jeg møtte predikanter fra mange steder av verden. Og de sa, vi har reist denne lange veien. For han har betytt så mye i vårt liv og i starten av vår tjeneste. Så det var gripende å være til stede og se det. Og så er det et svært helikopter som kommer. Og det er presidentens helikopter. Og bare for å få presidenten og vicepresidenten der, og de slepte jo bilene ut av helikopteret når de kom ned der, så var det et voldsomt sted. Det ble omtrent hermetisk lukket. Og når seremonien skulle starte, så kommer både presidenten og vicepresidenten med sine koner inn der. Og det var noen som sa det, hadde det ikke vært fordi det var begravelsen til William, så hadde presidenten blitt kritisert for å bruke så mye penger for å transportere flyet fra Washington og dit. Men ingen sa noe. De tenkte, dette er naturlig over en slik person, og de ville takke og hedre hans minne. Så det var en helt spesiell opplevelse,
å få være med i den begravelsen og se hvordan hele nasjonen tok farvel med en predikant. Og da sa de, han er mer enn en president. Han har vært vår trygghet, han har vært der og stått der alltid. Og derfor er det mange som var takknemlige og viste det. La meg avslutte med å være personlig. Da jeg var en liten gutt, så hørte jeg om Billy Graham. Og det er klart at dette var jo på, når jeg var gutt og ung, så var det på 60-tallet. Og jeg leste noen av disse bøkene med fred med Gud og noe sånt, og jeg tenkte, dette er jo utrolig. Og så har jeg forvært på noen av møtene hans. Og det som han gjorde, han hadde en enkel forkynnelse. Han sa det at jeg taler egentlig så at en 10-åring kan forstå det. Og for å virkelig gjøre hjemmeleksa si, så kjøpte han lokalaviser et halvt år før han skulle ha aksjonen. Og han leste lokalaviser for å få tak i gode poeng. Og så talte han på en ny måte, som det var da, ikke i dag, men da. Og så nådde han de mange. Og så var det mange som fikk oppleve, det er håp, det er framtid. Og det var dette som betydde så mye for Billy Graham. Takk for oppmerksomheten. Tusen takk, Sten. Du kan sette deg og høre på neste taler, og så skal vi samle det nemlig etterpå til en liten samtale hvor vi skal forsøke å og trekke noen tråder og se om vi kan finne noen ting hvor disse historiene kan veves sammen på en eller annen måte. Siste mann ut er biskop emeritus Per Arne Dahl. Det er jo, vi snakket om TV-personligheter, og jeg har jo noen få forbilder, og et av dem er David Letterman. Han har nå pensjonert seg, og så har han da startet en ny serie på Netflix, og den heter My Next Guest Needs No Introduction. Men nå har jeg allerede introdusert deg, Per Arne. Men altså, det som jeg vil si om Per Arne, han er jo kjent kjenner deg best fra tida etter tsunamien i 2004, for da var jeg veldig mye programleder på TV, i morgen-TV og alle mulige sånne ting. Og Per Arne Dahl var sterkt involvert på mange måter i bearbeidelsen av det grufulle som skjedde i Thailand og andre deler av kysten rundt det indiske hav. Og jeg hadde da gleden av, vil jeg si, da, å ha Per Arne i studio veldig mange ganger i den situasjonen der. Og så er det en ting til, at jeg var så heldig å ha Kjell Christian Rike som lærer i 8. klasse på ungdomsskolen. Og det var Per Arne som forrettet, heter det vel, i begravelsen til Kjell Christian. Så det er også noe som gjør Per Arne Dahl til å stå sterkt i min bevissthet. Vær så god, Per Arne. Kom da, men det er jo Hans Børli. Takk for invitasjonen. Og det var litt rart, Svein Inge Olsen. For da du ringte og inviterte meg til å snakke om Hans Børli, fordi det 7. desember i år er 100 år siden Hans Børli ble født. Da satt jeg og avsluttet forordet til nyutgaven av Gabriel Scotts bok Kilden. For det er akkurat 100 år i disse dager siden Kilden ble utgitt første gang. Og når jeg da skulle begynne å nærme meg dette stoffet, for jeg vet jo veldig mange av dere er glad i Kilden, så er det et felles bakteppe mellom Gabriel Scott og Hans Børli.
Og det handler om at begge har fått oppleve hvordan gode verdier ble forvrengt. Altså det gode ble det bestes fiende. Eller for å sitere min svigermor, som nå er 92, og som også opplevde i sitt nærmiljø da hun måtte flykte fra Kirkenes, da byen brant, at noen velmente tanter klarte å forvrenge noen verdier som gjorde at hun rett og slett måtte vende ryggen til kirken for å kunne rette ryggen. Det møter vi jo i kilden. Vi møter Markus som fightet for å bevare de gode verdiene. Men så dukket kristen opp. Og det var ikke tilfeldig, sa Gabriel Scott senere, at han ga ham navnet kristen. Sorry. Og så nærmer vi oss Hans Børli, som jo fikk i gave fra omgivelsene på Eidskog. For sånn sett er det kort vei fra Høvåg og Hisøy til Eidskog og Fjellskogen. Det er de samme menneskene, det er de samme mekanismene. Hans Børli, kjære venner, og jeg kommer nå til å snakke litt om Hans Børli som sjelesørger. For jeg ble gitt det i oppdrag av Børli-selskapet i forbindelse med jubileet. Og det som, når jeg leste alle hans dikt, for det har jeg gjort nå, absolutt alle, så ser jeg jo hvordan Hans Børli er naturkatedralens dikter, som knytter eksistens til årstider, og som knytter tro til eksistens. Denne siste snørike vinteren hadde jeg veldig glede av Hans Børli. Jeg var med og kjørte løypemaskin i Holleia i Modum. Da var det en glede å kunne lese for gutta. Jeg tror på tilgivelsen, for jeg vassa nok i nysnø. Men Hans Børli er sommerens dikter også. Jeg hadde gleden av å bli kjent med hans beste kompis Jul Stubberud, som døde for noen år siden. Og han viste meg et håndskrevet brev som han en veldig varm sommer fikk fra Hans Børli. Hør. Vi har herlig sommer nå. Det er varmt å hogge tømmer. Men kveldene her heime på skogen oppveier alt. Jeg vil ikke forsøke å skildre det for deg. Det ville bli som når en bedehuspredikant skildrer Gud. Gamle vise Børen. Jeg gråter i mitt hjerte fordi jeg er en for liten dikter til å synge deg en verdig sang. Det var her det begynte. Ved Børen sjø. Ja, gamle Børen vekker til livet mange minner, sa han senere. I samtale med Erik By rundt bålet på NRK Fjernsynet i 1964 på svart-hvitt TV. Det var her jeg skrev det første viktige det var om kjærlighet. Men når jeg er her på Sørlandet, som da jeg var for ikke lenge siden på Eidskog, og møtte folk,
som både hadde opplevd de skinnende, livsbekreftende verdiene, men også de verdiene som var forfrengt, og som gjorde at folk ikke klarte å gi seg hen, men måtte forlate noe. Da tenkte jeg gamle vise Hans. Jeg gråter også i mitt hjerte, fordi jeg står her som prest, som nylig avgått biskop, og tilhører den stand som såret deg så ettertrykkelig, og som ødela så mye i ditt forhold til kirke og kristendom. Den som har lest Hans sin egen beretning om konfirmasjonsforberedelse og konfirmasjonsgudstjeneste, aner hvor skjellsettende dette ble for ham. Hans liv og diktning, hør. Jeg gnog på mitt 15 år, og dagen kom da jeg måtte stå og skrive meg for presten. Det hadde jeg gått og gruvd meg for lenge, for det var så ubeiskelig langt til kjerka på Vestmarka. Det var altså godt og vel 2,5 mil hver vei. Så hver gang han sto for presten, eller gikk for presten, så var det snakk om 5 mil å gå / sykle. Innskrivningsdagen falt tidlig i mai. Jeg var oppe i Otta og vasket og stelte meg og fikk på meg den nye pene jakka som kjære mor hadde sydd. La så trøst i vei østover skogen. Det var inn i kjerka med oss, og vi skulle ha vår første prøve i kristendomskunnskap, og dette hadde jeg gruvd meg til. Og det gikk som jeg tenkte. Presten kasta seg øyeblikkelig over meg. Jeg var jo allerede den gang verdensberømt over hele Eidskog, for jeg hadde skrivet et dikt i blad som 15-åring. Presten bombarderte meg med vriende spørsmål, men jeg sto der genert og brydd og hadde sørgelig få svar på lager. Men rundt meg skjøt hendene i været så tett som en åker, for de hadde gått på søndagsskolen, den eneste søndagsskolen, 2 mil fra der jeg bodde. Og så det siste spørsmålet til meg fra presten. Hva het den disippel som Jesus elsket? Jeg tenkte så det knaka i skallen min, og hadde svaret på tunga, men nei, nei, navnet glapp. Johannes, ble det hviska bak meg, men jeg fikk ikke helt tak i det, og svarte høyt. Johan! Alle storlo rundt meg, og presten sa morsk til meg. Du ødelegger ikke for presten, sitt ned. Og der ble jeg sittende stum som en østers. Jeg kom til å hate turene til presten. Sorry, Hans. Sorry, svigermor. Sorry, venner på Sørlandet. Unnskyld til alle som måtte vende ryggen til Gud og kirken for overhodet å rette ryggen. Likevel, folkens, og dette er spennende, for her tror jeg faktisk det er en sterk og tydelig parallell mellom folket på Eidskog i dag, folket på Sørlandet i dag, og Hans Børli. Likevel bevarte de lengselen, selv om de gikk på trynet i kirkeveggen eller bedhusveggen. Likevel bevarte de synet på det vakre, selve urlengselen mot skaperen. Ikke rart at han noen år senere satt ved Børensjø og skrev: Tro ikke at jeg kommer fra små forhold. Himmelen sto alltid åpen over meg. Jeg levde mine år med syvstjernen som nabo og vinden som omgangsvenn. Jeg kjenner de lave maurstiene mellom brukne strå på jorda. Men også lengselens kongevei av lys, der Guds fotspor står tegnet i stjernestøvet.
Jeg et menneske. Jeg har erkjent storheten i det å være så uendelig liten. Når jeg sier dette nå, så jeg tilbake på retreat med den nylig avdøde karmelittemunken Wilfred Stinesen. Hans tema den dagen var: dine lengsler sier mer om hvem du egentlig enn din atferd. Det var det Hans Børli skrev om fordi hans traumatiske forholder til forvrengte verdier klarte ikke å ta livet av hans lengsler. Den som har lengselen i seg aldri fattig, hør på denne herra. Lengselen kan legge en blå kongekappe selv over tiggerens magre skuldre. Tiden går, og jeg har respekt for ordstyrer som skal lede samtalen, og jeg har igjen, tror jeg, 10-12 minutter. Derfor blar jeg litt. For det en nær sammenheng i Børlis diktning mellom hans lengsler og hans drømmer. Og bare for å trigge dere litt, om to uker kommer Sigmund Grovens nyeste CD, hvor han har tonsatt 9 av Børlis dikt. Han har med seg et A-lag av musikere. Ivar Anton Ågård, klaver, Åge Kvalbein, cello. Og vet dere hvem som synger sammen med Sigmunds munnspill, barnebarnet til Erik Bye? Og CD-en heter Bønnen for drømmen. Skal du høre hva Hans drømte om? For jeg tror det var mye av hemmeligheten til at så mange stuer jeg kommer inn i som prest, hvor mennesker i sorg, så ligger diktbøkene til Hans Børli. Og hvorfor de så til trøst? Jo, fordi han deler drømmen. Jeg har drømt at en gang, en eneste gang, skal ord og liv bli ett. Nesten som å høre evangelisten Johannes. For Hans var klar over at en gang, en eneste gang, ble ord og liv ett. Og svært, svært mange av hans dikt handler om et forsøk på å følge etter den personen i vår eksistens som lot ord og liv bli ett. Hvem hadde gitt han drømmen? Hvem hadde skapt lengselen? Hvem takket han mest for? Hva enten han talte i universitetets aula, eller på kulturhus i Hedmark, eller samtalte med Rolf Jacobsen, hans viktigste veileder? Jo, Hans Børli fikk diktningen i gave av sin mor. Han et fantastisk dikt, som egentlig en meget aktuell åndelig veiledning for småbarnsforeldre. Nå skal du høre. Han skriver om mors bibellesning. Du satt i lågloftets stue midt i rimfrostvinteren. Skjønt slitte og ru av tungt arbeid var hendene dine forunderlig reine og fornemme, der du varsomt vendte blad i den store boka. Bibelen,
sto det på permen med avflasset gullskrift. Hør da. Så hylte en gris, så kokte en gryte over, så gret en unge etter mat. Da la du et julekort inn til bokmerket for å finne at det rette stedet, om det ble en ledig stund ved påsketider. Nei, Hans Børli, han drev ikke og flørte med pinsevenner. Selv om han var glad i dem, for de var det mange av langs Glomma. Jeg har sagt at han var vinterens dikter og sommerens dikter, men han var også pinsedikter, hør da. Hold sinnet ditt mjukt, sier en stemme i vinden. La det ikke stivne av år og alder. Smør det med dagenes gule soltalk. Dynk det med dogg fra en blomsterkalk. Garv det i motgangs bitre saltlake. Hold sinnet ditt vart og villig, som greiner i brisen. En hvileplass for fugler med vinger, blå av himmelduft. Når jeg hørte på Einar og Sten, særlig ditt innlegg, så falt plutselig Dag Hammarskjöld inn. Mandela reiste til Sverige. Dag Hammarskjöld var FNs andre generalsekretær. Han var noe så sjeldent som en religiøs mystiker og en internasjonal toppdiplomat. Og han lånte sitt livsmotto av Thomas Aquinas. Han kunne gjerne ha lånt det videre til Hans Børli. Semper major, alltid større. Som om det er en livsnødvendighet for han å si: vi trenger en himmel over livet for å leve på jorden. Om jeg kunne fortsette, skrev Dag Hammarskjöld, da skulle det være saktere, stillere, saktere, varmere, enklere. Han fikk ikke fortsette. Men hans veimerker er fortsatt tilgjengelig for oss, slik Børli samlede dikt. Og det er som om han har sittet i kammeret sammen med Dag Hammarskjöld og på vei ut skriver: tro ikke at jeg kommer fra små forhold. Himmelen sto alltid åpen over meg. Jeg er et menneske. Jeg har kjent storheten i det å være så underlig liten. Jeg har 6 minutter igjen. For jeg har et ganske spesielt minne fra disse trakter og Hans Børli. Jeg var på turné for Modum Bad sammen med en veldig god venn, lege og psykiater, og sanger, Svein Itzøe, som debuterte med Skjøne Müller i Universitetets aula mens det var opptøyer i Oslo natt til 17. mai. Han fikk nyrekanser med spredning, og han hadde ett ønske til å skuta. Han var helt uten hår etter rundhjuling av cellegift og stråling. Men han hadde ett ønske: å komme til Børnsjø, hvor det hadde blitt skapt så mange store og viktige dikt. Og å se det blå bordet der Hans bedrev sine dikt, som han selv sa det. Fire kompiser, Svein og meg, og vår burgundere folkevandus. Vi hadde vært hos enken etter Hans, Magnhild.
og drukket kaffe. Vi hadde fått anledning til å spørre, det vil si Svein spurte Magnhild om det ene spørsmålet han ville stille henne, 3 år etter at Hans var død. Hvorfor var han så god til å trøste? Hvorfor er det så mange som har kjøpt hans bøker i sorg og tunge tider? Så sier Magnhild, han trengte trøst selv. For når selvtilliten er så låg og angsten så høg, da blir mennesket desperat. Og så gikk han bort til bokhylla. Så kom han med et håndskrevet brev. Og så sier han, jeg må få lov til å lese noe for dere, og det er ikke publisert. Det er et kjærlighetsbrev fra Hans til meg, når vi ikke hadde det så godt. Der sto det. Kjære Magnhild, bare den har rett til å skrive kjærlighetsbrev som gjør det med en fjærpenn som har fjærene fra en såret fugl. Skjønner deg, offer? Han var så god til å trøste. Skjønner dere, offer? Han var så opptatt av å finne små nok ord til store nok følelser. Da må jeg avslutte med 2 poeng. 1. Veldig livgivende minne for meg fra Hans Børli på Stortorvet. Og så til slutt det som vi ikke må glemme, og som jeg kunne brukt mye mer tid på, nemlig litterabulisten hans, bråkmakeren. Det var fryktelig kaldt. Det hadde skjedd noe som gjorde at jeg var veldig tom. Som vanlig hadde jeg lånt bort Børli samlede dikt. Det betyr ofte at de blir borte. Det er en synd som alt for sjelden blir bekjent i Norge. Stjæling av bøker. Men boka er så god at det liksom er et alibi for å gjøre det, da. Så jeg gikk inn i Ark bokhandel, rett overfor Stortorvet på Karl Johan. Så kjøpte jeg Hans Børlis samlede dikt for 6. gang. Så gikk jeg inn i domkirken, og jeg har vært heldig å få være prest når jeg var prest på Stortinget i 6 år. Og tente lys. Så slo jeg på det diktet som jeg ikke helt husket by heart. Det betyr utenat. Men som jeg måtte konferere. Og der satt jeg til jeg hadde diktet by heart. Og kom ut hvor snøen piska mot ansiktet. Så leste jeg. Det knirket i usmurt lær. Knektene førte han til Golgata. Men korset fikk de ikke reist. Jorda var frossen. Da kledde de han naken og overga han til frosten. Men tornekansen rundt hans tinninger, den lot de sitte. Og hør nå. Et blodig rosenblad sleit seg løs i nordavinden
og blåste inn i menneskets hjerte. Det blåste helt til Børnsjø, helt inn i domkirken. Vinterkristus. Men det helt til slutt gjorde også at det ble livsviktig for Hans Børli å være rabulist, være motstandsmann, synge ut. I et av sine tidligste dikt, som ung protestant, så skrev han: «Jeg ber om en sak å få tru på, en gnist som kan tenne mitt sinn, ja, selv om jeg klinger med blod på, til freden skal sende meg inn. Jeg vet at 10.000 unge har segnet på veiene frem, og flagg med de flammende tunge, visk meg hva du visket til dem. Ja, flagg med den blodrøde farve, jeg trygler i lykke og gru. Jeg ville så gjerne farve det hjerte som brast for sin tru.» Og i diktet han skrev dagen etterpå, så beskriver han på et utrolig og overraskende vis. Vi sier ofte menneskets adelsmerke er den gode samvittighet. Ja, det er sant det. Tilgivelsen er helt avgjørende. Men her sier Børli noe annet, og det er det siste jeg leser. Menneskets adelsmerke er å kjenne dårlig samvittighet. Stikker du gaffelen i et stykke saftig steik, så glem ikke å krydre smaken med en klype dårlig samvittighet. I parentes, hungersnød herjer i India. Sitter du foran TV-apparatet i ditt lånetyngde husbankhus, så glem endelig ikke den dårlige samvittigheten. I parentes, bombene faller i småhytter i Vietnam. Den dårlige samvittighet er en simpel borgerplikt i velferdsstaten av i dag. Slik kan vi forbedre verden. Takk for meg. Takk, Per Arne. Du må ikke gå så langt, altså, fordi at jeg har tenkt å be deg opp igjen her. Jeg har nemlig tenkt at Einar Lunde, Sten Sørensen og Per Arne Dahl skal rett og slett komme opp på scenen og ta plass her i disse meget, hva skal vi kalle det, det er møbler i hvert fall. Og så da kommer den vanskelige oppgaven, mine herrer. Hvordan skal vi knytte trådene her nå da? Er det 100 år, 300-åringer, er det det som blir fellesnevner, eller klarer vi å finne noe mer, Einar? Det er det som slår meg i første rekke, at her har vi to stykker som har noe felles. Hans Børli og Nelson Mandela, de var begge skapkristne. Skapkristne? Skapkristne, ja. Det var ikke de store ordene om religion, har jeg forstått det rett, Bjarne? Relativt edruelig, i hvert fall. I hvert fall relativt edruelig. Det samme gjaldt også Nelson Mandela, som var, hadde sin tro fra barnsben av, men som tonet det ned. Og han levde mer ut Frans av Assisis ord, som er ganske interessant i tider hvor vi hører så veldig mye overalt. Frans av Assisi sa: «Forkynn evangeliet, om nødvendig med ord.» Om nødvendig med ord. Det er livet som teller, først og fremst. Og det synes jeg langt på vei at både Hans Børli og ikke minst Nelson Mandela viste gjennom sine liv.
Det var et vitnesbyrd så sterkt som noe. Det er et slags fellestrekk som jeg ser sånn umiddelbart. Hva sier du? Det tror jeg er riktig. Men jeg tror også at det er et par ting som er felles mellom alle tre. Det ene opplever jeg er at alle tre var amatører i ordets egentlige betydning. For hva er en proff, folkens? Går du inn og googler proff, så får du håndverker. Googler du amatør, så får du en som elsker. Det var proffene som bygde Titanic, men det var amatørene som bygde Noahs ark. Og jeg opplever at bak det budskapet alle tre hadde og fortsatt har, så var det to ting. Det var kjærlighet til menneskene og menneskeheten og jorden. Og så var det en person, altså. De hadde en lidenskap i formidlingen, alle tre. Og jeg har blitt spurt noen ganger etter at jeg er rundet av som biskop nå. Er det noe du ønsker deg mer av når det gjelder prestene? Så sier jeg to ting ved siden av budskapet i boka alt sammen. Det er person og person. Og person betyr medlidelse og lidenskap, og person betyr en som det lyder noe igjennom. Også det som Sten var inne på, nemlig at alle tre, hva er det du sa for noe, at det var viktig i deres hjerter at de hadde ønske om å formidle, ikke sant? Det sa han også. Det er du jo også enig i. Ja. Jeg synes også det er en... Den kommer bare... Jeg synes også det er en... En god... Nei, vent da, se her nå. Nå er jeg på. Nå er jeg på, ja. Jeg synes også det var en veldig god beskrivelse. Det var en veldig god beskrivelse at vi hadde... Ja, ok. Det går bra. Ta denne her, så skal jeg bare prøve å kaste den i gulvet først. Jeg synes det var en veldig god beskrivelse av Per Arne Dahl der. De hadde en genuin kjærlighet. Altså, de kunne valgt et mye enklere liv, men kjærligheten til menneskene drev dem, og derfor gjorde det. Og så vil jeg bare ta tak i noe av det du sa. Det er klart, det sa jo Graham på gamle dager. Men han hadde kanskje også møtt det at han hadde vært så i offentligheten. Men så sier han, kanskje skulle jeg reist mindre, vært mer i stillhet, tatt meg mer av familien. Det er en side der som gjør at man kan være veldig offensiv, for man brenner sånt, mens det snakker om en balanse. Men jeg synes jo det er godt også at det er noen som brenner. Jeg tror når det gjelder akkurat det du peker på der, med den selvkritikken som Billy Graham begikk på slutten av sitt liv, det tror jeg også gjaldt med Nelson Mandela. For det er ikke til å komme forbi, og det er noe vi kanskje ikke tenker så mye på. Men han var faktisk aldri til stede i familiens liv. Altså hans to døtter med Winnie Mandela, de var ikke engang begynt på skolen igjen. Da han ble kastet i fengsel. Han kom ut etter 27 år, de kjente ham ikke. En av dem hadde fått lov til å være ute en gang sammen med Winnie og besøke ham ute på Robben Island. Og hun hadde så vanvittig lyst på å bare kaste seg i armene på sin pappa, som hun hadde hørt så mye om, og som var den store helten i hele folket og i familien. Men så sa det pang. Hva var det sa pang da? Nesen sa pang da hun skulle gjøre sånn, fordi det var en 5 cm tykk glassplate mellom henne og pappa, Nelson Mandela. Lenger kom de ikke. Og de måtte sitte med en telefon og snakke med hverandre.
med en politimann som satt og bare avbrøt med en gang de kom inn på noe han ikke likte. Det var hennes minne av pappa. Han hadde ikke fått vært på Nelsens juleavslutning, ikke på, sett en Nelsens karakterkort. Og da han kom ut, så var det så store oppgaver som ventet, at han rakk ikke å være familiemann. Slik at han også har måttet innse at der var det noe som skortet. Og problemet da, er at du får en etterskare, barn og barnebarn, som ikke klarer å identifisere seg med de verdier og de mål og det engasjementet som han hadde. Særlig når det gjaldt dette spørsmålet om forsoning og tilgivelse. Og vi ser hvordan noen av barnebarna, særlig, har jo etterpå å slåss om gravstedet hans, om kisten, om hele arven. Det har vært en spektakel uten like. Veldig, veldig trist. Helt i strid. Og så har vi da Billy Graham, som jo allerede for 20 år siden overga til sin sønn Franklin ledelsen av hele det store, jeg håper å si konsernet, for det var jo en svær organisasjon med hovedkvarteret i Minneapolis, er det ikke det? Ja. Og så er det spørsmålet, hvordan har han formaltet dette videre? Hva er arven etter Billy Graham? Han bygget opp en fantastisk organisasjon. Han nådde hundrevis av millioner mennesker. Jeg glemmer ikke 1955, jeg var i Oslo. 1955, jeg hadde akkurat flyttet fra Stavanger. Og min far som jobbet i NRK Radio og bygget opp den religiøse avdelingen i NRK på den tiden. Han jobbet jo veldig med å overføre fra Ullevål stadion 1955. Og jeg husker også at de drev å gi av hver eneste menighet, så drev de å lage egne komiteer som skulle bringe videre de som eventuelt overga seg til Gud på enten gjennom radio, for da var det ikke noe fjernsyn, det var radio, eller på Ullevål stadion, for å ta vare på de som ble omvendt. Og det var et svært apparat som ble satt i gang, som jeg har minner om, og det var veldig, veldig spennende. Billy Graham var en stor stjerne, og han talte, som du sa, veldig enkelt, direkte, slik at også en 12-åring som meg kunne forstå. Ja. Sånn er det. Men så er det snakk om da, hvordan fører det videre, for en ting er det som var, men så skal det bringes videre. Ja, hvordan føres det videre da? Nei, altså det er jo det som er interessant med Franklin Graham da. Nå tror jeg han går litt i farens fotspor, det som han advarte mot. For Franklin Graham er også litt politisk bevisst. Men det han har gjort, han har dratt det mer på humanitært vis. Han har verdens største private hjelpeorganisasjon. Og det er utrolig hva de samlet inn. I fjor samlet de inn 7 milliarder norske kroner. Det er bare å fortelle til humanitært arbeid, så han har på en måte tatt den foten lenger ut, for Billy Graham, han var ikke så opptatt av humanitært arbeid, han skulle frelse sjelene han, det var det viktigste for han, men Franklin Graham har tatt mer den humanitære retningen og har fått honnør for det gjennom det arbeidet der, så der er det litt ulikt også, men det er klart at barn og barnebarn betaler jo en pris, ikke sant, for det var hele livet dette her. Og det er jo også andre sider av livet som er viktig. Så det gjelder å finne en balansegang her. Ja, den balansegangen er ikke helt enkel, fordi vi leser jo i aviser og tidsskrifter om hvordan denne Franklin Graham hører med. Altså, Billy Graham, han sa jeg skulle vært, siden det er bekjennelse på slutten, så sa han jeg skulle vært mindre politisk, sa han. Ja. Og er det noe som Franklin sønner, så er det politisk. Mange sier at han er mer politiker enn han er egentlig en som bringer videre oppdraget til sin far. Mange mener at uten en mann som Franklin Graham, og det er jo også en annen predikant der bort som er kjent, som heter Jerry Falwell, er ikke det? Ja, uten de to så hadde ikke Donald Trump fått med seg det såkalte konservative, de såkalte konservative kristne i USA. Og uten de konservative kristne så hadde han antageligvis ikke blitt valgt til president.
så vi inne på et politisk nivå her, mener jeg, som det grunn til å stille alvorlige spørsmål omkring. Og hvorfor det slik? Hvorfor i arven etter Billy Graham, hvorfor i all verdens dager står de da frem og slår ring om en kar som så til de grader offentlig og i smug gjør alt det som på tvers av de ti bud? Det skjønner jeg ikke. Jeg skjønner ikke. Skal vi bare svare litt på det? Bare så det greit at jeg tar opp dette? Ja, rart hvordan dette er. Når jeg sitter til vi setter meg ned, så begynner de å kramle. Jeg har flyttet med noen debattgreier ennå. Nei, jeg har ikke det. Jeg har ikke det. Kom igjen. Men ja, det som jeg har hørt da, jeg må jo bare ta det forbeholdet, det er jo at det var ikke, Trump var ikke deres presidentkandidat. Men når de valgte mellom Trump og Hillary Clinton, så var det å velges, ble det sagt, mellom pest eller kolera. Og da valgte de, ikke sant? For det er ikke Trump som er deres favoritt, men av de to, så var det han de ramlet ned på. Og det er et spørsmål, jeg forstår det ikke, for jeg bor i Norge. Jeg forstår ikke at kanskje 80% av de evangelikale kristne i USA stemmer Trump. Jeg forstår ikke det. For jeg hadde jo andre som min favoritt. Men det viser at her er det et mark... Og jeg møter jo norske amerikaner som kommer tilbake igjen, kristne. De snakker så godt om Trump. Og jeg sitter i min stol og rister på huet. Jeg kan ikke forstå det. Også, ja. Nå skal ikke vi snakke om Trump. Nå snakker vi rett og slett om tre store personligheter. Yes. Og da stiller jeg meg spørsmålet, hva er det som gjør at de fortjener å stå i programmet på protestfestivalen? Hva er det som gjør at vi har en kveld her der festkveld er det til og med kaldt? Det må jo bety at det er noen å feste for. Og da tror jeg at det er et kjennetegn på slitesterke ledere som varer. Og det er at suksess og heroisme, eller det at de har fått til noe, alltid er parret med en form for ydmykhet. Hans Børli setter ord på det veldig, for det ville vært helt utenkelig for han å sagt som Nietzsche, alt du ikke dør av, det vokser du på. Det er det heroismen uten ydmykhet. Han har et lite dikt som jeg synes er veldig fint når vi nærmer oss en konklusjon. Mennesket vokser i livets strid, heter det velberget blant dem som har striden bak seg. Men selv er jeg ikke enig. Snart er jeg så liten at jeg kan skimte himmelen gjennom lissehøla i skoene mine. Det er en helt fantastisk ting. Og jeg tror faktisk at Billy Graham i all sin styrke og all sin suksess var en ydmyk mann. Det var faktisk fatteren min i Luthersittets forlag, for han var forlagssjef som utgav første boka. Så jeg leste den da jeg var 15 år. Og han var en ydmyk mann. Hans Børli var det. Du, Einar, vet mer, men en mann som er villig til å gå forsoningens vei og få så mye kjeft for det, han må også være ydmyk. Han var en ydmykhetens mann, det er ingen tvil om. Det bekrefter også de prestene som har fått lov til å være i hans nærhet. Det var jo slik at familien fikk ikke lov til å besøke i fengsel. Det var jo bare en gang i halvåret at de fikk komme en halvtime, altså Winnie Mandela kom, eller noen andre i familien kom. Mens de hadde hver eneste søndag på Robben Island, så hadde de en eller annen form for religiøs samling. Som regel en kristen gudstjeneste med forskjellige kirkesamfunn, for det var jo folk av alle kirkesamfunn i fengsel der, men det var også muslimer der, det var hinduer der, så det kom også andre, og Mandela møtte opp uansett om det var muslimsk eller hindu, så kom han og lyttet og lærte.
Og det som de prestene som har fått lov til å være sammen, som etterpå har fulgt han opp og som ble hans venner, de bekrefter det som du sier. Han var en ydmyk mann som levde sin kristentro fremfor å snakke om den. Mm. Ja. Jeg har hørt at det ble sagt om presidenten i Sør-Afrika, den som Mandela, at kanskje var han en av de største statsmenn som har levt i forrige århundre. Og så tror jeg at Billy Graham var kanskje den største predikanten da i evangelikal sammenheng i forrige århundre. Så begge på hver sin himmel var i front, og så kunne de være det fordi de levde for noe større enn seg selv. De hadde en større himmel, og de var, som det ble sagt, de var ydmyke, og de var tjenere, selv om de hadde en klar posisjon. Så jeg må bare si det at det kommer aldri, siden jeg representerer Billy Graham Linje i dag, det kommer aldri en ny Billy Graham. Det kan vi bare glemme. Den posisjonen som han hadde, er det ikke råd til å oppnå for noen predikanter i dag. Han hadde sin tid, og så får han med sine sider være eksempler for oss, der hvor vi kan dra det som et eksempel. Og Nelson Mandela er jo en fantastisk statsmann. Og jeg kjenner dessverre ikke så veldig til dikteren din, men han skal jeg lese mer om, for det var veldig interessant å høre også om hans liv. Jeg fikk et spørsmål i teltet i ettermiddag om Nelson Mandela var det forrige århundredes største politiker i verden. Og slik spørsmålet var formulert, så nølte jeg litt med å si et umiddelbart ja på det. Med politiker som sådan, så tenker du en som skalter og valter og som dealer og hviler og det hele. Og jeg ga et nok så vagt svar, men jeg har tenkt litt på det etterpå. Nå nevnte du ordet statsmann, og som jeg tror han var den største statslederen i verden i det forrige århundre. For i en statsleder ligger ikke bare det politiske, men også det menneskelige, det organisatoriske, den som omfatter som en landsfader. Og han var jo en landsfader, han var the father of the nation, og det var fantastisk å kunne få følge han i de årene han levde, og appetil få lov til å trykke hans hånd diverse ganger. Jeg var jo også så heldig at da han fikk fredsprisen, og det utrolige med det er mange av dere som ikke vet, dere som har i hotell til ettermiddag, dere fikk høre litt historie om det, men det var så vidt det ble noe fredspris. Saken var det at på den tiden i 1993 så var det så enorme massakre i Sør-Afrika, svarte mot svarte, og den hvite presidenten Fredrik Willem de Klerk klarte ikke å sørge for trygghet og sikkerhet for alle, så det var 24 000 som ble massakrert ned av Zulu-krigere, trent opp av hvite offiserer for at de skulle drepe ANC-tilhengere. 24 000! Og da kommer det midt mens dette pågår, så kommer en telefon fra Nobelinstituttet i Oslo til Nobelprisvinner Desmond Tutu i Cape Town. Og Tutu var ikke til stede, men en som heter John Allen, som var hans informasjonsmedarbeider, og som jeg kjenner, som har fortalt meg den historien, han fortalte at, og han kjenner da Geir Lundestad, for det var Geir Lundestad som ringte fra Nobelinstituttet, og Geir Lundestad sier til John Allen, kan du be Tutu når han kommer i ettermiddag til kontoret og ringe meg, fordi at Tutu har i forfjor, i fjor og i år nominert til Nobels fredspris både Nelson Mandela og den hvite president Fredrik Willem de Klerk. Men når vi nå ser disse enorme massakren med 24 000 drepte, og Nelson og Fredrik Willem de Klerk toer sine hender og sa at dette skjønner han ingenting av, men det er han som har garantert tryggheten og sikkerheten for alle, vil da Tutu droppe og trekke nominasjonen av Fredrik Willem de Klerk til årets fredspris. Vi skal kunne gjøre fredsprisen neste uke. Altså aldri i Nobelprisens historie har noen utenfor komiteen fått i oppdrag å skulle bestemme hvem som skulle få fredspris. Aldri, hverken før eller senere. Nå lå det i Desmond Tutus fang, rett og slett. Og neste uke så kom kunngjøringen, og den som fikk fredsprisen var Nelson Mandela.
og Fredrik Willem de Klerk. Og folk var sjokkert. De var alldeles sjokkert over at han som fremstod som en hykler, som hadde garantert sikkerheten og som ikke klarte å gjøre jobben sin, han fikk en fredspris. Men da sa Tutu at her i Sør-Afrika, på grunn av det som skjer nå med denne borgerkrigslignende tilstanden med massakrene, så henger vi som nasjon utenfor en klippe, utenfor et stup, og det er så langt ned til avgrunnen at vi ser ikke bunnen i den avgrunnen engang, men faller vi ned der, så er vi knust for alltid som nasjon. Men nå henger vi fast i en liten kvist helt øverst på stupkanten, der henger vi og dingler, og knokene våre er helt hvite og røde av blod, så vi henger oss fast der, vi håper ikke den brekker, og akkurat da er det en ting som betyr noe for oss som nasjon, det er forsoning, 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 budskapet til Nelson Mandela. Og da, og det er forsoning mellom hvite og svarte. Derfor opprettholdt jeg nominasjonen av Fredrik Willem de Klerk, og det var en genistrek. Altså, det var folk i den norske Nobelkomiteen. Visste dere dette? Nei, jeg tror ingen av dere visste om dette. Dette er ganske spennende. For saken er nemlig den at i den norske Nobelkomiteen så hadde jo folk vært veldig urolige på at de skulle gi fredsprisen til Fredrik Willem de Klerk når de ble drept, altså i 10.000-tall der nede. Og resultatet var at de da ba Geir Lundestam å ringe ned og nærmest be Tutu om å trekke nominasjonen. Men det at han ikke gjorde det, reddet situasjonen i mine øyne. For hadde bare Mandela fått fredsprisen i det året, så ville rett og slett de hvite ha trukket seg fra hele fredsprosessen, og vi ville virkelig fått en full borgerkrig, og da ville kvisten som de hang i brekke, og hele nasjonen ville ha falt i avgrunnen for evig og alltid. Det er noe av det budskapet som kommer fra en mann som Nelson Mandela. Forsoning er det ene ordet, biskop, og så tilgivelse er det andre. Mm. Og det synes jeg vi har hørt mye om. Det var jo hovedordene i Billy Grahams budskap og i Nelson Mandelas budskap. Og de har knyttet forsoning og tilgivelse til selve livet. Og de har også knyttet tilgivelse og forsoning til at alt som er verdifullt har en pris. Det koster. Når jeg sitter her og ser på tre karer foran her, men jeg sitter og ser på tre karer bak her. Hvis vi ser på det, så er det klart at Nelson Mandela og Billy Graham er store, kjente karer, talere, betydelige. Hvis vi ser på bildet av Hans Børli, så er det et litt annet preg. Og da har jeg lyst til bare, som kanskje, ja, noe av det siste jeg sier. Det blir det siste du skal sies i denne. Fordi at, som de talte på verdensarenaen, fikk de svar. Men vet dere, det korteste diktet til Hans Børli, som du tier i skogen, får du svar. Ja. Slik lyder Herrens ord. Tusen takk til Arne Dahl, Eilert Lunde, Sten Sørheim.